for at jeg begynte å se på hvem nedre enn det der, ass. Jeg gir meg tørre egentlig å bevege meg helt nedre, eller? Vi kom rett til en fantastisk forferdelig start! Så se på hvordan utformingen her ble. Det blir en god del terraforming, det blir det, men vi har i alle fall kommet oss videre, vi har i alle fall sutt og greie, og nå kan vi allerede nå begynne på selve drivhuset som vi da har her. Fantastisk! Nei, Storm! Hva du driver på med? Altså, du kan jo ikke på å sette deg her, vet du, jeg skal hjelpe på XP her. Jeg skal lage en ny grotte, jeg skal lage en nederportal som skal være inn her. Kan ikke du ta oss og sitte der, vet du, når jeg skal XP her? Er du gæren, eller? Altså, er du en tulling? Kom hit da, kom hit da, du må komme deg hit. Flett på flaske, kom igjen nå, beveg på en og kiss, kom igjen da. Og sette deg her, ok? Sette deg her, og ikke beveg på den som husker hjel, ok? Ta den gulroten her, jeg vet ikke om du er så glad gulrot til det, men du får den ansett. Ok, da kjører vi på, starter episoden med et smell på 3, 2, 1, let's go. Back off, back off. Og der vet du, nydelig, da har vi i hvert fall startet på å lage en liten grotteinngang. Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Fikkadal Vittan, jeg er Fredrik Nordvind. Det er kjempehyggelig å se deg, og hjertelig velkommen til episode 6 av Minecraft Hardcore-serien. I dag skal vi ta oss lage et lite grotterom, hvor vi da skal ta oss lage en nederportal, så kommer det å være litt av en nedder. Vi skal også bygge litt av en nedder, så skal vi veldig mye spennende episode her. Så gleder jeg meg til å fortsette som bare det. Men for da, husk å legge en stor tommel opp videoen, abonner på kanalen, og til minst, husk å ta og så klikk på bjellet. Så da lader vi opp til sprengning nummer 2, den tenker jeg vi kan ta, og så skal vi se, jeg kan ta og så putte den her da. Spreng nummer 2 på 3, 2, 1, let's go. Back off, back off. Der ja, fantastisk. Jeg tenker at siden vi har en liten vei som går oppover hit, så har det vært litt kult at den her går litt rann, skal vi se, litt lenger nedover veien her kanskje. Det tror jeg har vært ganske greit. Så hvis vi kjører på med å sette opp enda en TNT, så kan vi ta og være på cirka, skal vi se her nå, på det nivået, kanskje her, tenker jeg. Så får vi i hvert fall lage en litt rande. Wow, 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 wow! Det var close, det. Det var close. Takk Gud for at dere tar litt rande tid på eksploren her. Ok, nydelig. Kjører på med enda en. Kjører på her nå, TNT. Vi har fortsatt en god del ting vi skal ha oss å bruke. Gå igjen nå. Det blir fett. Det blir nice. Ok, sweet, og så tar vi en som kan ta også hver her i skråket i stedet for. Prøv at det ikke går alt for langt ned heller, men at det kan ta oss i det litt annet rom. Kult, for da får vi også laget denne veien som går nedover. Nice, og så den siste den her nå. Nå ser jeg ingen mennesker her, nå ser jeg det slik det er svart på en måte. Det her da, den siste her tror jeg vi kjører på satt her nå. Ok, kjører vi på, tenner på den, og så backer vi off, og der vet du. Nydelig, da har vi forlaget en fantastisk fin gruvegang, så vi kan bare ta oss og lage en sånn nederportal i. Men, vi har litt problem. Vi har ikke obsidian, og derfor må vi ta oss og dra ned i grotta, og så må vi ta oss og finne obsidian. Eller så kan vi gjøre noen andre spennende greier. Jeg mener at det er en sånn lavabasseng som vi har i nærheten, men vi får se. Jeg må ta i hvert fall ta oss og lyse opp dere her, for det er noen mobs som begynner å spawne, for det går ikke bra i det hele tatt. Så det siste jeg vil, eller veldig, det er i hvert fall at vi begynner å få mobs ned i grotta her. Men i alle fall, rommet er jo for så vidt egentlig ganske greit, for så vidt ganske fint også. Så vi har startet det, for så vidt, veldig, veldig bra. Det er jeg superfri for. Men drivhuset, folkens, drivhuset har vi kommet veldig, veldig langt ned, eller jeg har i hvert fall kommet langt med det. Skal vi se, jeg skal ta med Storm her nå, og vi har fått slått opp stort tre egentlig her i midten, hvor vi skal se her nå, på toppen her nå. Ganske svært, ganske sultibulte, jeg vet ikke helt på hva jeg synes, men jeg skulle gjerne ha det litt mer sånn rundt og litt mer fluffier. Skal vi se, så det er jo selvfølgelig et drivhus det er det, akkurat nå så inneholder det masse sukkerrør, så det her er da en sukkerrør-drivhus, altså vi trenger det til enchantment table, og vi skal begynne å enchante. Det er en perfekt mulighet til å faktisk slå opp til det drivhuset her, og så bare plante så mye sukkerrør som er mulig. Får vi med oss masse også. Men en fin start på episoden her, det er jo selvfølgelig at hvis du tar oss og drar ned i gruvene og får tak i obsidian. Nå skal jeg bare ta oss og slenge inn alt av dere greiene som jeg har her nå. Og så slenger vi alt av cobblestone, og så slenger vi alt inn av treverk som vi har her. Dørt og så videre kan vi ta oss og plasse inn her sammen med glass. Og så har vi litt andre forskjellige typer ting her nå som vi kan bare ta oss og slå inn her med en gang. Så får vi se her nå, om det er noe som tilsvarer, så vi kan ta oss og kanskje finne en... Finner litt annet lava her nå. Jeg tror vi må ganske langt ned, skjønner du. Så jeg vet ikke, jeg er litt tysk om denne går faktisk langt ned, men jeg krysser fingrene og hopper på det. Skal vi se, her har jeg truffet den. Oh, nice. Kom hit da, kom hit da. Nei, tredje da. Her er armor, jeg har hele pakka. Jeg har ikke noe vits engang her. Dette var jo faktisk sinnssykt. Masse iron, og så har vi kull rett bak meg her nå. Ja, det er nydelig. Det er faktisk spektakulært. Her har vi en god mob også. Her har vi litt lava. Kult, da fant vi alle for lava, og det er en glammering da. Oh, oh,
Nice. Sweet. Altså, se på det her, folkens. Se på det her, da. Altså, jeg har jo blitt den krigshelten. Fy flotte. Med et raid derimot, det klarer jeg ikke å håndtere. Og da fiser vi inn død. Det skjer. Men at jeg klarer jo å ta masse zombies og creepers og edderkopper og multitasker som bare det, ja, det får jeg til. Men å beskytte hvitvin, det er mulig! Nå ser det som igjen noe her, vet du. Nå ser det som igjen noe her. Kanskje en stor... Ja, ja, sjekk her da. Stor ravin, og fy flate, den her er jo gigantisk. Den her ser det så sinnssykt svær. Her har vi lava også. Her er også emeralds, kult, ok. Skal vi se red tulips, da må du ta og bare vente litt rand her nå. Veldig hyggelig å være på bær der, være på holde der. Men akkurat nå så skal jeg ta og finne obsidian. Jeg skal ta og komme nether. Og eneste muligheten for meg å komme nether er faktisk å få tak obsidian. Så da kan ikke du red tulip være i vea, din jævla tulling. Så den ravinen som var der, den serverte meg ingenting annet enn bare skuffelse. Så da må vi selvfølgelig ta og hoppe ut, og her kommer vi. Ok, veldig spennende. Det som jeg vet om da, det er at vi har en liten plass borti her, hvor vi har en god del lava. Vi har et stort lava-seng, altså husk det fra tidligere gang. Se, her har vi en torch, ja. Ok, her har jeg kommet ut, her har jeg vært før. Ja, det var en gigantisk ravine, eller en gigantisk ravine som var her, ja. Ok, så hvis jeg ikke tar helt feil, så er det rett, ja, se her, altså rett borti her. Her har vi selvfølgelig det lava-sengen. Dette er grunnen på hvorfor det ikke finnes noe som helst av ulva igjen i skogen her. Rett og slett, for her er det et svært svømmebasseng, som er da med fylt opp av lava. Og hva som har skjedd i denne bassenget her? Jo, selvfølgelig, alle hundene har vært kald, og så har de bare hoppet rett ut i, for at de synes det er varmt, ikke sant? Men de ikke skjønner, for de er så dumme i pappen, at de døvde. De brenner. Så vi må få en soppe på her, og så må vi bare ta oss og fjerne. Det er ikke flink. Når jeg vinner flink, tenker på folk, ikke sant? Tenker på folk. Fjerne truslene som ligger kring rundt basen sin. Flink gutt, flink Fredrik. Så vi har kommet oss tilbake, og jeg tok meg 14 obsidian i stedet for 10. Jeg tenkte å line på den litt større, og så tenkte jeg å på en måte skjule det litt i på en måte grotta, så skjer det som om det er ett, så det ikke bare blir på en måte bare en portal der. Men vi skal da også hoppe over til det å faktisk designe hele grotta her, og det gleder meg veldig mye til. Så jeg tenker i alle fall umiddelbart her nå at inngangspartiet her nå synes jeg ser ganske suget, så det ser ganske innbydende ut, og det blir ganske kult. Jeg ønsker på en måte å holde det litt så mye så originalt som overhovedet mulig. Det eneste jeg må ta oss gjøre er bare fine ut det her litt randet, og så må jeg ta oss og lage en liten sånn vei nedover hit. Det tror jeg blir veldig kult. Skal vi ta den en lenger ned, eller skal vi ta oss og ha det på den nivåen her? Jeg tenker vi tar og ha det en lenger ned, og tar oss og gjør det. Rett og slett, for vi må bare fylle opp alt sammen egentlig. Så skal vi kjøre da. Så da gjør jeg sånn alt jeg har brukt å gjøre, bare prøve å skjule litt randet så det ikke ser så veldig sånn. Så vi får gjemt litt den, jeg skal ha litt mer kobbe sånn. Skal vi se nå, sånn, og så var det greit kanskje å gjøre sånn kanskje. Slutte opp igjen. Så gjør sånn nå. Fett. There we go. Ok. Nice. Og så får vi bare smykke opp et lite fett design her som skal være her. Så da vet du, da er jeg giret på å vise dere på hvordan det her ser ut, og sånn her ble det til slutt. Jeg skal selvfølgelig ta og implementere litt av den netherracks, litt av den netherbricks og litt andre ting, så du får dere her på den netherpreget da, som er rundt her. Jeg skal også da også sløre opp til denne liv som er rundt her, så skjer på en måte litt av den gjenblod. Det skjer ut som det her på en måte ikke er en portal da, som jeg har brukt på lang tid. Men jeg er veldig spent, sånn her er i en måte den vanlige. Jeg ser ut som om 4 her nå i høyden, og 3 i lengden, så da tar vi bare å kjøre på 3. 2, 1, let's go! Og den fungerer. Nydelig. Nei, fantastisk. Det er helt fantastisk at den faktisk fungerer. Kult. Så dere husker siste gang, folkens. Dere husker siste gang. Det var seriøst et mareritt å dra ned nedover. Hva er det som kommer til å skje nå? Men vi får i hvert fall ta oss dra nedover. Fy flate, jeg er spent å se på hva nedover er nedover, ass. Herre, jeg tør egentlig å bevege meg helt nedover, eller? Vi kommer rett til en fantastisk forferdelig start! Så har man virkelig tør å ta en sjanse her nå, det er akkurat det som jeg må tenke på. Jeg har ingen mer annen sted, jeg håper virkelig ikke jeg kommer med dere på saltområdet her. Storm, du er der. Ok, så drar vi ned. Let's go. Hvor havner vi igjen? Og vi havner på akkurat samme område. Skjer det ut sånn? Nei, vi havner ikke på akkurat samme område. Yikes! Jesus! Alright, ok, så det kom bare gritt. Alright, ok. Det kom bare noe lava, bare helt tilfellig rett bak meg, noen som har kommet ned i dør. Ja da. Å, fy flate skikker her da. Å, det her er jo ganske da. Det her er jo galskap. Hva for noen idiotisk plassering av denne portalen der? Nei, det er den verste plasseringen jeg noen gang har vært i hele mitt liv. Altså, hva er det her for noe? Dette er jo ikke bra, vet du. Dette er jo ikke bra. Dette er jo bare... Altså, det skrik død dere fra. Hate denne plassen her. Altså, nå ser jeg ut nedhjul på min ting jeg hater. Jeg hater nedhjul.
Skal vi se nå, her vet du. Her har vi det, hoppet ned gærningen. Kom ut nå. Kom ut da, kom ut da. Ja, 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 kom ut da. Skal du gjøre noe skade, skal du gjøre noe skade? Han prøver ut, det er gærningen her. Han prøver, åh. Oh. Nei, nei, nei. Sånn, og så kom ut nå. Få ut magma cream også. Ei, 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 nice. Her var faktisk ikke så farlig. En ting som faktisk ikke var farlig, så var det akkurat det der. En ting av hvor mange, hæ? Hvor mange ting ikke farlig er i plassen her. Her går det sikkert rett ned igjen til nederportalen. Det gjør det. For en plass, ass. For en plass å spawn på. Det er en plass som jeg virkelig ønsker å spawn på, så er det akkurat plassen her. Forferdelig plass å spawn på. Så helt ærlig og fryktig, jeg synes det der det var ganske så farlig. Det var ganske så skummelt, og det var ikke noe artig. Det der misliket jeg veldig, veldig sterkt. Det var ikke noe kult i hele tatt. Jeg har selvfølgelig brukt, ok, jeg har brukt sånn der. Dritt, nei, men det er slabs, men det er nye. Jeg tenker at det som slår opp, skal du se nå. Slår opp litt i taket, så har det på en måte vært greit og kult å bruke sånne de her magma-blocks. Du får litt på en måte den her brennende følelsen man kan ta, så sier det sånn. Kanskje litt opp i siden har vært kult, på en måte blende den rett inn da. Så på en måte det skjer ut, så på en måte kommer herifra, på en måte at den plassen her, folkens, den plassen her er aggressiv, plassen her er skummel, plassen her er farlig. Se på hvordan looken blir da. Looken blir spennende. Looken blir farlig. Kult. Bare stille. Kjør på den netherracks på siden her nå, kan egentlig bare ta og kjøre på netherracken der og der, så jeg får litt denne mønster på det. Skal vi se nå, kjøre på oss netherrack der, og så fra siden her da. Da er tida inn, folkens, da er jeg klar for å vise dere et rom som skrik galskap. Det bare skrik, ikke gå hit, ikke tenk i det hele tatt på å dra inn hit eller. Det er seriøst, det er livsfarlig. Skjer ut som i alle fall på en måte at tingene på en måte blusser opp, som for eksempel at det her liksom, her har ikke vært folk på evigheter liksom. Her er det masse livs, masse ting som på en måte har, på en måte, hva skal jeg si, her har det virkelig på en måte blitt tatt av en da. For her vil ingen du skal ta oss og dra. Veldig stillig, veldig kult med livs. Testa inn Blackstone, Omega, Magma Block, Netherrack har vi her også. Skjer ut som egentlig bare nede på denne her, jeg blir bare begynt å spise opp egentlig alt omkring som er rundt her. Har litt andre hjerner nå, så kan kanskje da også implementere det her på bakken. Det var på en måte det som jeg tenkte på en måte som var kult. Det er på en måte kjent å bli med det siste sånn finish da. Bare på en måte å implementere det her da. Så jeg vet ikke om dere også, men jeg er seriøst, altså jeg kødde ikke, jeg skal være real med dere. Jeg tør egentlig nesten ikke gå inn og tilbake nedover. Men jeg tenker at det er bare, det er et eller annet som bare drar meg tilbake. Bare at jeg må komme inn her, jeg må liksom da, finne en plass på en måte. Og få en oversikt over på hvordan dere her, plassen her er. Men det er et eller annet med nedover da, som virkelig skremmer dritten ut av meg. Og det er ikke at det er et gigantisk ladebasseng her, eller som er stappfylt med mobs, nei da. Det er jo ikke det, selvfølgelig ikke, altså det har jo bare vært helt idiotisk. Ok, det her kan bli veldig, veldig tøft også, det her kan bli veldig, veldig utfordrende. Så jeg kommer meg litt inn, det er utrolig nok, så er det veldig utfordrende faktisk å bare være her omkring i det området her. Høre mobs, høre lava over seriøst alt, altså jeg vet ikke om jeg klarer det, altså. Det er søst helt skjutt, bare følg meg nå, jeg kommer til å komme eller møte på et eller annet når lava nå. Bare følg meg nå, bare følg meg nå. Skal vi se, kjem oss hit, og så kan vi ta oss og lage, skal vi se, lage en bru over her nå, for det går egentlig ganske fint igjen nå. Så jeg hører en sånn hoppende key som er rundt der, ass, men jeg vet ikke helt på hvor den er. Kanskje den er sperret inn, altså jeg vet ikke, jeg trenger mer blocks. Jeg trenger mer blocks. Der er vi død, der er vi en. Rett ned i døden som er her, å fy flate kødde. Det kunne jeg tenkt meg egentlig komme meg på andre siden her. Det kunne jeg tenkt meg. Men altså, det er så lite oversiktlig her, og det er litt så høye sånne, skal du si, fjelltopper, men de her er så høye, dere blir solgt på dem her. Så jeg på en måte, jeg får liksom ikke det skjedd heller med det tåka som er på hvor ting er, jeg får liksom ikke oversikten hvor jeg vil. Så vi beveger oss med steglefart da. Altså, det er jo sikkert hvis vi kommer ut jo fort frem, det gjør vi ikke, jeg skjønner da. Åh, Nei. Avvekka. Altså, jeg tør ikke å være her. Jeg kødde ikke. Jeg tør ikke. What's your way? Jeg tør ikke. Nei, jeg tør ikke. Hopp ned. Hopp tilbake. Dra hjem. Nei, det her gir ikke. Det her er for mye for meg. Eller, så det er ikke for mye, men det er bare liksom hele generelt til opplevelsen her nå. Det går ikke. Jeg må komme meg til en annen biom. Det her, altså, hver er det basalt biomet her, det er faktisk det verste jeg har vært borte i hele mitt liv. Det er så ille. Det er så ille. Altså, det er bare tanken i bakhåret på at det kommer til. Og hvis jeg dør her nå, så er jeg liksom ikke noe utvei hjem igjen.
Det er på den tanken der som er så sinnssykt skummel. Ikke artig helt tatt, ikke artig helt tatt, ok? Ok, fy flate folkens, for en episode. Jeg synes den her ble kjempespennende. Jeg synes den ble kjempemorsom. Veldig kult å ha det for at vi fikk faktisk ta oss og lage en liten grotte med denne i gangen. Utrolig trusstirig og utrolig kult. Jeg håper virkelig også du også likte. Hvis du gjorde det, så får du ta oss og legge en stor tommel opp på videoen. Ta gjerne en kommentar på hva du synes. Abonner på kanalen, siste minst. Husk å ta og trykk på bildet, og snakkes vi veldig, veldig svart, ja. Ok, ha det.